Hallo, Sjefe! Hallo. Hvordan står det til? Veldig bra. Ja. Er det bra å trøkke på trening? Ja, det er det. Vi har vel sagt det ganske lenge, det, men og kanskje til det kjedsommelige, men vi har en spillergruppe jeg er veldig veldig fornøyd med, som er sulten og jobber hardt. Så det er det. Vi trener vesentlig tøffere i år enn vi gjorde i fjor. Men Så vi er veldig fornøyd med progresjon, da. Hvis du skal sammenligne 4 uker før seriestart i fjor og der dere er nå, hvordan vil du si at det ligger an? Ja, det er vanskelig å si. Jeg husker jo ikke akkurat 4 uker siden jeg begynte å bli gammel. Men vi er nok bedre trent enn det vi er. Vi kommer til å være bedre trent og flere bedre trent enn det vi var på samme tid i fjor. Og vi er klart lenger framme på den måten jeg ønsker at vi skal spille på. Det er logisk, selvfølgelig. Nå fikk hele fjorsesongen plutselig en lang preseason nå. Så tror jeg òg at enkeltspillere tar steg. Det er jo viktig at de utvikler seg individuelt og i kollektiv, da, på en måte. I frykt for at jeg og du ikke skulle ha noe å prate om, så har jeg spurt følgerne våre om de har noen spørsmål til oss. Og det kom veldig mange spørsmål inn. Ja. Og noen lurer på hvordan du jobber for å utvikle den offensive spillestilen som fungerte så bra som han gjorde i fjor, da. Men jeg vet jo at du er jo en som har lyst til å utvikle hele tida. Ja. Hvordan jobber du? Vi har jo sett på, vi gjør jo en grundig analyse. Igor er jo veldig flink til å analysere, og han kom jo opp med dataene. Og vi går jo gjennom, hva skal jeg si, klare tegn på hva vi er gode på og hva vi ikke er så gode på. Både offensivt, det gjør vi for så vidt i forsvarsspillet også, det er det samme arbeidsmetodikken. Men offensivt så gjorde vi det nøye gjennom sesongen i fjor for å se om vi greide å forbedre oss underveis. Og så gjør vi det selvfølgelig når sesongen er over, inn mot denne sesongen her. Og så setter jeg opp da noen prioriteringer på tavla inne på kontoret. Og så jobber vi det på treningsfeltet. Og for vår del offensivt i fjor så skapte vi litt for lite målsjanser til å være topplag, egentlig. Vi skårer vesentlig mindre enn Molde og Bodø/Glimt. Vi må skåre mer, og det er jo flere grunner til det, men vi kan på en måte ikke ta tak i alt. Sånn rent taktisk, det vi jobber mest med, er mer spill på mindre flater på siste tredjedel da, til motstanderen. Der det er trangest, selvfølgelig, på en fotballbane. Og jobba veldig mye med kanskje 2-mot-1, 3-mot-2-situasjoner, for vi kommer ofte i litt overtallssituasjoner. Og at vi må utnytte det riktigere, hva gjør du på en måte i de situasjonene, så vi blir farligere inne i 16-meteren. Så har vi jo på en måte forsterka laget litt. Det vil jo bety litt, sannsynligvis. Lajone bør ha mål i seg. Osame for en vinter har mål i seg. Aron våkna i fjor, fikk mål, vi kan ha enda flere mål i år. Vidar, vi henta Henrik Udal, som nå får juling fordi at han er oppe på et fysisk nivå som holder topp eliteserie, men han er en goalgetter. Henrik Bjørdal har målet seg, og vi jobber jo med de andre også som er aktuelle i de posisjonene. Da, sånn at vi har mye avslutningstrening i tillegg, altså i roller, da, i tillegg til at vi jobber med det taktiske og siste tredjedelen. Så 2-3 prioriteringer som vi følger opp uke etter uke etter uke etter uke, og håper at den kontinuiteten gjør oss bedre. Det var en som lurte på hva det viktigste du har tatt med deg fra møtet med Bjelsa. Og når du da sier 2-mot-1 og 3-mot-2 og kaller det Bjelsa, er det da noe av det viktigste du tok med derfra? Ja, det er det jeg sier. Det er grunnen til at du er trefer, for du er flink òg. Du har jo spilt fotball sjøl, men det er riktig. Fordi at det som imponerer med Bjelsa, det er jo angrepsspillet, egentlig. Og så er det evne til å utvikle enkeltspilleren. Han tok jo et lag uten noe særlig forsterkninger fra bunnen av championship oppe i toppen. Så det går an å gjøre fotballspillerne bedre. Det er mange trenere som kjøper spillere og setter dem sammen. Og sånn er ikke jeg så opptatt av å trene, men i Vålerenga så må du trene laget. Og vi må jobbe med å gjøre hver enkelt, fra Tollås Nation, som er en voksen spiller, til Sidiata, som er en yngre spiller. Så kan alle bli bedre. Og der er Bjelsa god. Og det er noe av det jeg tar med meg, både offensivt og defensivt. At vi bryter treningene litt mer ned i treninga, da. Og jobber veldig rolle. Spesielt en bekk er bekk, og en ving er ving. Og midtbane, midtbane osv. Og jobber i situasjoner og overdriver, så du får mange rep av situasjoner de kanskje kommer 10-15-20 ganger i løpet av en kamp.
Mm. Hvis du trener mye på det par ganger i uka, så tror jeg at du blir klart bedre på det da når du kommer til kamp. Ja, jeg har jo sett noen treninger, og det må jo si at jeg synes det ser veldig lovende ut. Ja. Men det var et annet spørsmål som kom inn, som jeg husker her nå, og det var at synes du det utfordrende at du har veldig mange gode spillere i samme posisjon nå? Eller det greit med tanke på at vi skal ut i Europa og har mange kamper? Ja, og så det vel ikke helt sånn at vi har veldig mange i alle posisjoner, men vi har, det nok tøffere konkurranse i noen posisjoner enn andre. Og det fordi at vi har ikke kommet helt dit. Altså når jeg blir ny trener så vil jeg gjerne bygge stallen sånn som jeg ønsker. I tillegg så vil jo klubben ha en stall med egenutviklet spillere. Det vil jo jeg jo. Og ikke minst så skal vi ha en stall som på en måte står i stil til økonomi. Det vil si da de lønnsmidlene du har egentlig. Men også at vi har spillere som har salgspotensial. Da. Mm. Så det, alle de tingene der må tilfredsstilles i en bygging av en spillerstall. Og det, der mener jeg vi har gjort mye på et år. Veldig mye. Der er jeg veldig fornøyd med hvordan vi har greid det. For det Det de som her nå, de mer eller mindre alle mann, innenfor de kriteriene, som jeg akkurat sa. Så det jo sånn at vi trenger kanskje en sesong til før stallen blir enda sterkere i forhold til sånn som jeg ønsker det. Men som sagt, det et 7-milsteg, og det her henger jo litt sammen med økonomi, at forhåpentligvis så bygger Vålinga en enda sterkere og større økonomi, som gjør at at vi i hvert fall kan beholde de beste talentene våre lengre. Ikke fordi at jeg skal kjøpe en hjemmespillere, det kan andre klubber gjøre, men vi skal gjerne kjøpe en i ny og ned vi også. Men har vi ikke sterk nok økonomi, så er jeg redd for at de største talentene våre forsvinner for tidlig, før vi får høstet sportslig suksess og økonomisk suksess. Mm. Du var litt inne på en i sted med Amor. Det var en som lurer på om du tror det blir mye kaos på kanten med han i år. Kaos på kanten, der kunne jeg stå på sidelinja. Ja. Men han har jo, du kan jo si, Aron og Same, de kan jo lage kaos på kanten ved å trylle med ballen, for de har jo den fantastiske egenskapen. Amor en annen type kant, han smart kombinasjonskant, han ikke den dribble tryllekanten på en måte som de to andre er. Sidde litt samme som Amor, men de har et rykk som gjør at motstanderen kommer til å svette. Eller de kommer til å svette før han rykker, for de vet at det nærmer seg, og da går unna, det kan jeg love deg. Ja. Jeg gleder meg til å se han i aksjon i år. Men jeg skal rett og slett begynne å runde av her, for vi har, du har vel sikkert litt å gjøre, du også. Men det er kommet inn et par sånne litt sånn useriøse henvendelser også, som vi må ta opp. Henvendelser, eller? Ikke nødvendig henvendelser, men mer sånn, ja, det, er jo et det var et spørsmål da. Men, så er det ikke noen flotte ryper i 45 sånn her som lurer på telefonnummeret mitt? Jo, det er det også. Det er nok av dem også, skal jeg si det. Men hva er status i Fat to Fit-konkurransen mellom det og Gjermund og Egil? Altså, meg og Gjermund, nei, meg og Egil er bra i gang. Ja. Det, altså, Gjermund er rett og slett en stor sprekk fra dag 1. Så det klart at han begynner første kveld med 4 grillpølser og potetstappe og en rød cola, da er og følger opp en tytte på en skyltetag i poteter dagen etterpå, da blir det vanskelig, altså. Ja, blir... Gjermund, han annonserte det her, var tøff i trynet på podcasten, var vår eminente podcast. Da må han stille opp. Forløpig, så ligger han bak. Ja, jeg trodde kanskje han sa det fordi at han skulle få et spark i ræva selv, men det funket mot sin hensikt da. Jeg var egentlig veldig, jeg veldig enig med deg da. Det trodde jeg jo, han la ikke press på bare på seg selv, la press på alle. Ja. Men da begynner du ikke med 4 grill og potetsappe første kveld. Men det er en annen som har henvendt seg her også, men han hadde ikke spørsmål. Han heter Jørgen Eilev Hansen, så han sier navnebror, du er heil ved. Og det her er altså mannen som i fjor tok Eilev som mellomnavn etter at du tok medalje med Vålerenga. Ja, det er veldig hyggelig. Det er et fint navn da. Ja. Det er ikke så mange som heter det heller, så det er jo litt hæ? Klas. Men jeg må hilse til han og takke for det. Det er jo stor tillit til, så må vi følge opp i år.
Ja, det er veldig mange som lurer på hvor du kommer til å plassere laget vårt på tabellen i år, men er det litt for tidlig å røpe hva vi har som målsetting? Ja, altså målsettingen, den er for tidlig, fordi at den føler jeg at vi må diskutere både trenerteam og spillegruppa og alle sammen. Det pleier vi å gjøre. Det er du med, det er vet du, Tina. Så det er noe vi må gjøre felles, men det skal vi gjøre før seriestart, selvfølgelig. Men jeg mener jo det at vi må, jeg har jo sagt hele tiden, jeg har kommet for å ta Vålerenga og få Vålerenga til å være stabilt, ett av de, og det beste laget i Norge. Så vi må jo nærme oss mer og mer der. Ja, det kommer til. Ja. Du, takk for praten. Det er dritkjedelig å sitte i karantene, men gjør noe av det da. Så er jeg straks tilbake igjen, og det blir bra å få vært på felt igjen. Ja, vi håper vi ser deg snart. Ja, vi gjør det. Flott, super, takk. Ha det. Ha det.